Jeg født på Vestlandet i Stryn, og der er sterke mattradisjoner, spesielt i jula. Og der oppe så spiser alle, eller mesteparten i hvert fall, pinnekjøtt. Pinnekjøtt er noe av det beste jeg vet, og jeg gleder meg til jul, for da har mutter laget til pinnekjøtt, alltid. Så jeg er gift med en dame fra Drammen, og de spiser svineribbe. Så på julafta så må vi spise to forskjellige ting, både svineribbe og pinnekjøtt. Og de forstår veldig lite av pinnekjøtt, som jeg synes er det beste. Så spør jeg, hva er det du spiser på julafta? Hva slags tradisjoner har dere rundt det?